underligt blod. Skal vi synge det? Kan vi reise oss og synge det? Underligt blod, det dyre blod, under det rene, sunne blod. Føl meg frelsen fra dag til dag, under det dyre blod. Synge vi, underligt blod. Skammer meg ikke for Golgata Kors. Kan du den? Jeg skammer meg ikke for Golgata Kors. For det blod som flyt den har. Det blir meg til under og frelse og fred. Ja, til Jesus mitt hjerte jeg ga. Det blod som flyr.